skal komme mer til nytte. Var det krampe på gang? Nei! Ja! Kan noen dra et hjelpe tøyet litt? Når Sverre får litt hjelp og krampa slipper taket, stiger humøret raskt. Hvordan går det med deg nå? Det går bra. Var det en krampe? Det var en liten krampe. Hvordan beina akkurat nå? Nei, nå det litt bedre enn det var for 200 siden i hvert fall. Sverre kommer seg til mål blant de 1500 beste i et felt på over 6500. Men det gidder vi ikke vise. La oss heller se dette en gang til med fare for å fremkalle latterkrampe. Nei! Ja! Kan noen dra et hjelpe tøyet litt?